Ooh. Hei, folkens, og velkommen til ny vlogg. I dagens vlogg, nei, vlogg, sier jeg. En gang til. Hei, og velkommen til ny video her på min kanal. I dag skal jeg ha mine julegaver for 2022. Eller for julegaver 2022. I dag er... Dere ser ikke, men det er for torsdag 29. desember. Klokka er 5.04. Men i dag så tenkte jeg å vise mine julegaver. Det er på at jeg ikke har hatt tid til å filme min før nå. Jeg skal filme her på YouTube og på TikTok, tenkte jeg. For å... men før vi starter med denne videoen her, så vil jeg si sånn en disclaimer. En forklaring hvorfor jeg lager disse videoene her. Jeg lager på videoene fordi jeg ikke får... Det er ikke en skrytevideo i det hele tatt. Men det er fordi jeg... Jeg liker å se på disse videoene til å... Jeg elsker å se på disse videoene på YouTube og på TikTok og overalt, egentlig. For å få liksom tips til hva jeg kan ønske meg etter en sånn bursdag, hva jeg kan gi til venner, familie og sånt, kanskje til neste år, eller hva jeg kan gi til venner til bursdaggave, så dette er bare en sånn inspirasjonsvideo for meg, som sagt. Og jeg mener så 100 til ærlig, jeg lager ikke disse videoene for å... Det var sånn bare, dette fikk jeg, beste familie, sånn, nei, gjør ikke det, altså. Og jeg har liksom, jeg ser på slike videoer på YouTube og på TikTok, eller, ja, det blir veldig inn på TikTok å lage sine videoer, men jeg lager disse videoene her for å bare gi inspirasjon, ikke for å skryte, hvis dere skjønner. Så, det er egentlig det. Men jeg vil takke meg for mine jobber fra familie og venner. Så det var egentlig bare, nå var det sånn, let's go. Det er egentlig å starte gang fra vennene mine. Og det er ikke så jævlig stort, egentlig. Det er den posen her, ja. Så jeg vil bare si at jeg fikk et glass av venninna min, der det står Alexandra. Men jeg tror ikke jeg skal vise det helt ennå. Jeg mener så synes jeg skal vise det en vlog eller noe sånt. Men her er alle mine venner kjenner jeg for at de vil kunne trykke på. Hvertfall, jeg vet ikke at jeg skal ikke ha på meg, ikke genser, men det smykker her. Jeg sa egentlig ikke til noen av mine venner at jeg ønsker meg det. Jeg bare sa at jeg ønsker det, eller jeg sa egentlig ikke hva jeg ønsker det. Jeg tror mine venner forstod at dette er hvertfall... Jeg har ikke lagt kanalen mine, sorry for det. Men det har faktisk ikke tid til. Men dette er liksom stjernetegnet mitt, Taurus, siden jeg er født 28. april. Så jeg er veldig fornøyd. Jeg er så... Jeg har faktisk blitt overlykkelig at jeg fikk det her, fordi det er det sånn. Det, tro meg folkens, det er smikkeren som er lenge, og den er fra Gina forresten. Fordi jeg vet at kompisen min kjøpte slike smykker til søstrene sine. Og da så jeg på det, å fy søren, det var dritfint. Nei, jeg har ikke noen kjæreste eller sånt, det er bare bestefar sin, eller jeg fikk den på 8-årsdagen min da. Men den er så fy, og det, altså det til genser er passet perfekt, minimalistisk, og jeg ønsker meg sånn smykker som representerer tegnespråken, så alt på å si. Stjernetegnet mitt. Og jeg er litt opptatt av stjernetegnet, egentlig, det er så litt, men jeg burde være mer opptatt av det da. Og så fikk jeg av en annen venninne en parfyme, og den parfymen har jeg sagt det ene at jeg ønsker meg, og det eneste ene venninne som sa til venninne min da, sa jeg at jeg bare ønsker meg denne. Så hvis jeg snakker litt sånn rart om min nesa, men jeg er syk altså, og jeg må filme disse videoene her. Men denne parfymen her er La Riv. Jeg fikk også en til parfymen fra Kongen Riv, men det skal jeg vise. Jeg vil ligne parfymen egentlig. Men det er La Riv sin Hair Choice for Women. Se på den parfymen. Altså for første, den lukker... Jeg har hatt en test fra George Armani sin departement, prikkelig parfymen dem. Og den lukter... Nå er nesen min tett som faen, så jeg skjer... Men den... Jeg lukter seriøst prikkelig. Det er fremfor George Armani. Og den her koster bare noen 70 kroner. Det er bare en George Armani, koster rundt sånn 800 kroner kanskje. Det er i hvert fall, den parfymen her har jeg ønsket meg veldig, veldig lenge. La Riv Hair Choice. Så endelig fikk jeg for hver gang jeg var på normal og sånt. Så får den på normal. Hvis vi fokuserer her.
Var hjemme på en som har vært utsolgt, men nå vet jeg at jeg får meg kjøpe oss på Rusta, for noe skinn fant jeg ut at man kanskje får Rusta, det er litt overrasket over. Men fy faen, den parfymen, den er god, altså. Den er så god, liksom. Så den her vi har valgt å ha på meg nå, og bare lukte hele meg, jeg kan spraye litt i da. Jeg lukter så godt, det er som en sommerduft for meg. Men jeg bruker jo Arlas parfyme, jeg tror ikke at dette er min sommerduft, dette er min vinterduft, liksom. Det lukter sånn sommerlig, en blomster, men det lukter veldig sånn. Først da jeg lukta sånn, dette var ikke min smak av parfyme, men etter jeg testet en parfyme ut fra Giorgio Armani, så tenkte jeg bare, den parfymen er min. Så jeg var veldig glad for, jeg skal ikke si navn hvilke venner mine for det, nei. Så det her, parfyme, min favorittparfyme nå, for å si sånn. Og så fikk jeg en annen venn, av to venninner av meg, så fikk jeg Johnny. Her ble det Giorgio Armani, eller min G her, men det er Johnny sin. Hyaluron acid, ampoule sheet mask, watermelon extract. Den tror jeg faktisk har ønsket, eller jeg sa at den har litt sånn hudpleker eller nødvendig og sånt. Den. Så fikk jeg litt sminke og helt skjønner. Men så fikk jeg Hyaluron acid sin, nei, Garnier sin sheet mask, og den har jeg faktisk ikke testet ut, så den gleder meg til å faktisk teste ut. Og jeg ville få ned med alt litt ned sine skittmask. Og så fikk jeg selvfølgelig Rikotteri. Så jeg fikk Tic Tac Fruity Mix. Jeg elsker Tic Tac, det er det beste jeg har vært. Altså det minner om det er barn som minner på meg. Så tenkte jeg den Tic Tac. Og så fikk jeg Love Hearts. Det har jeg egentlig spist da, fordi jeg var sykt at jeg hadde spist veldig mye julemat i det siste. Og det er drit lei julemat. Null kød. Jeg er drit lei. Da tenkte jeg er veldig glad at jeg har ringlyset mitt her også, i Polen, fordi jeg ble så redd av vloggverdenen min holdt det på seg. Og så fikk jeg, nå venner meg, en nail polish remover with sponge. Neilakfjerner, og det trenger jeg faktisk. Den neilaken her, dette er mango, så jeg gleder meg til å teste denne lakken her, den er for merke, men jeg tror den får kjøpt på normal eller sånn. Men det er for nærmest, hvis jeg vil fokusere. Og så fikk jeg faktisk en neilak, motorstensinerepolish, hvis jeg tester den ut. Sånn lilla glitter, det har vært gøy at jeg får litt sånn lilla glitter neilak. Nei, men dette er Shake Well Before Us, ja. Dette er motorstensinerepolish, ja, den er... jeg vet ikke hvilken farge det er. Det er Gemstone. Men fy sånn, den var veldig fin, synes jeg i hvert fall. Men fy søren, den synes jeg var skikkelig sånn. Altså, what the shit? Nei, jeg likte den veldig, veldig godt. Og så av den venninna min som kjøpte de glassene som står Alexander oppå. Så fikk jeg ørene på. Jeg har hatt hule ører før. Men det er grodig fastholdt opp å se. Er det et tegn på at jeg skal ta hull i øra? Det står i hvert fall øret for glitter. Så da var jeg skikkelig av på. Mine venner, åh, jeg har lyst til å ta hull i øra. Jeg pakker det her. Kanskje skal jeg gjøre det? Why not? Det var egentlig alle gaven fra mine venner da. Så jeg sa at jeg fikk et sånt glass som stod Alexander på. Og det er liksom et vinglas som stod Alexander på. Og det er da, wow. Og så er det et sekk. Altså, gaven fra foreldrene mine er egentlig en douchebag-sekk. Den douchebag-sekken her har jeg ønsket meg utover et år nå. Men nå har jeg fått den. Altså, den er mest komfortabel sekken jeg har på. Nå har jeg testet i et par dager her i Polen. Og den er så fin. Det er en douchebag. Det er den her. Jeg husker ikke modellen det var, men i hvert fall. Den er sånn, dette er i hvert fall 30 liter, tror jeg, 30, ja, den er 30 liter, vet du. Ja, nå kan jeg ikke sjekke den, men hvis jeg husker riktig, så er den i 30 liter. Jeg visste at jeg skulle få den sikkert, for jeg valgte den selv. Og med sånne turkiser striper, men med den svart sikkert. Og fy faen, folkens, den sikkert er så komfortabel å ha på seg. Så den her blir bare på trening, så kan jeg begynne å trene igjen på skolen.
Og jobb i neste fremtid. Så den har jeg sikkert gledet meg til å bruke mye av fremover. Og jeg har brukt mye før, altså. Den er helt genial. Sikkert på seg. Og når jeg også reiser mye snart igjen. Og da er det sikkert perfekt på reise. For å si det sånn. Så duschbær-sekkene er verdt å investere i, faktisk. For å si det sånn. Og det er perfekt julegave, bursdaggave og egentlig. Den her, og det finnes jo forskjellige størrelser også, det finnes jo bare en størrelse som står for størrelse, det er fint også. Forstår også, så du kan liksom ikke matche med de duschbeinene, så den duschbeinen her, jeg er strålende fornøyd altså. Fornøyd. Den er helt gul verdt pengene. Som basically jula, og hvis du ikke vet, kanskje du ikke vet hva du skal gi til folk da, til noen familien og sånn, så er en duschbag perfekt, for det blir alle glad for, synes jeg. Yes. Nå er det familien min i Polen, og da, her er det godteri, altså min beste familien min. Og ja, jeg er kusinen, vi får det hver gang. Det er noen der, bursdagfeiring, så får alle barn, dems barnebarn da, som meg og kusinen og broren min da, får alltid godteri, og det der godteri får vi hvert eneste hver gang, så vi blir ikke overrasket, det er liksom en tradisjon at for det beste foreldre gir det hver gang noen bursdag, uansett om jeg hadde bursdag, så gir best foreldre alle til oss, alle liksom, til barnebarn, så det er liksom, vår favorittfører, kan vi si oss. Det er Oreo med bananas. Det er ikke med bananas, men det er sånn der sjokolade på, sånn glasur oppå, og det er de beste Oreoene, synes jeg, i hvert fall. De Oreo her. Og det er de overraskende, de spiste oppå, og Mercy er det beste, synes jeg. Hvis du ikke smakker det her, så har du gått glipp av noe i livet, holdt opp og se. Mercy, love it. Og så Vedder sin persimmelka i vanille, de er gode. Det er posotteri, og det her må du smake med. Så, hun er det tante min som er så høy, og det har brukt opp opp her, nesten. Men jeg tenkte jeg kan vise dere en vlogg, eller jeg har filmet her en liten ting, og da tenkte jeg at jeg kan vise dere det. Og sånn da. Og så har vi den gangen her, som er fra tanta mi, onkeren min og kusinen mine. Det første er... Jeg fikk en pysj, jeg sa en som var pysj. Ja, da fikk jeg veldig... Selvfølgelig rosa. Rosa. Tanta mi kjenner meg godt. Rosa. Så også striper, og jeg... Så med det. Det er så komfortabelt. Det er så godt, liksom. Love. Love it. Veldig vinylig pysj. Jeg tror vi sparer mest en gang til slutt, ja. Og så fikk jeg sa at jeg ønsket meg Nakamisen produkter, og da fikk jeg Nakamisen Foam Cleansing, nei, Nakamisen Face Cleansing Foam, Marshmallows. Den er den beste, synes jeg. Den er, synes jeg, veldig, veldig, veldig god. Så hvis du skal ha en rens fra Nakamisen, så kjøp den her, fordi den er god. Den renser veldig godt på morgenen. Jeg liker ikke sånn en fondløsning på morgenen mest, egentlig. Så den her... Love it. Og så fikk jeg en sånn der Lumispa, hva er det? For det å si en sånn foaming-greie. På en måte. Dette er sånn her, som man kan rense, og denne kommer. Det er litt sånn... Eyeball. Se nå. Den grønn, det er forskjellige farger i tillegg. Det er blå. Det er grønn, det er rød, lilla, blå. Så du kan også lade det kommer her, så jeg renser, jeg har brukt maskinen i tre dager nå. Siden julaften egentlig. Og jeg har merket skikkelig på huden min, det der med fukta. Det er mer sånn gjennom porer mine, nei det er sånn. Hudløperologisk legger seg mye bedre på, jeg får veldig fin glød løpet av dagen, og når jeg står opp, fy faen, den gangen ble jeg faktisk veldig foran sånn der silkepose, var veldig fint. Og siste gang fra dem, som jeg synes er den beste faktisk. Jeg ser på mitt ønskeliste til dem at jeg ønsker meg Giorgio Armani On My Way parfymen. Tro eller ei, jeg er fint.
Det høres veldig som det. Den her. Altså, vet du hvor glad jeg ble? Altså, den ønsket meg i nesten 3 år. Ja, det fikk jeg 3 år. Altså, har du ikke sett den nyeste? Altså. Og det er forskjellen med den fra Lari Liv og den fra Giorgio Armani. Jeg har aldri hatt en Giorgio Armani parfyme, og jeg har aldri hatt sånn dyr parfyme før, egentlig. Den her. Baby, måtte jeg på å si. Det er at jeg føler at den fra Giorgio, den fra Armani er mer som en sterkere duft. Armani er mer som sterke duft, men den fra Larive er mer som svakere duft. Men jeg synes de her to lukter intens, altså prikkbitt. Det er litt skummelt for den her på seg, sånn rundt 800 kroner, og den her koster 870. Det er veldig stor pris, altså, men det er en dupe til Giorgio. Det er absolutt den her. Jeg er veldig glad at jeg fikk den. Og den her, så det er faktisk ikke kastet en majorperfum. Den er min. Og hvis jeg knuser den, så blir den grine på ekte. På ekte. Men ja, det var disse gavene jeg fikk i år. Jeg er veldig takknemlig med for alle gavene jeg fikk i år. De pengene jeg har. Derfor har jeg kjøpt på klær, selvfølgelig. Men det jeg kan vise i en, kanskje en blogg. Ja, jeg tror det. En blogg, en polo-blogg. Men jeg bare sier her nå at det er ikke lenge til jeg reiser til Polen igjen. Fordi egentlig om 2 dager så reiser jeg tilbake. Men i starten av februar så er jeg tilbake hit. Og det gleder jeg meg veldig mye til. Men det blir bare en liten helgetur, liksom. Sånn dere vet det. Men ja, jeg håper jeg klarer å komme hit, kanskje. På bursdagen min en helg der, da hadde jeg faktisk vært overlykkelig da. Da ble jeg 19 år, tenk på det. Jeg ble 19 år, for meg, så egentlig, jeg følte at jeg ble 16 år. Så, og kommenter innom det litt bakgrunnen. Jeg er filmen i Polen, og jeg er veldig glad. Jeg vurderte at jeg tar med lyset mitt eller ikke. Veldig glad at jeg gjorde det, for hvis ikke så hadde lyset vært sånn her nå. Så jeg er veldig glad at jeg tok med øynelyset mitt. Jeg tenkte jeg skal filme en liten hvordan året mitt har vært i morgen, mest sannsynligvis. Men ja, jeg må egentlig. Klokka er. Jeg liksom har tenkt å dra til tanta mi, eller onkelen min, basically. Gudfaren min som bor der rett nede der. Klokka er 5:24, og jeg tenkte å gå 4. Jeg tror jeg rekker det. Og så skal jeg lage en video på TikTok der jeg viser min julegave, som de fleste har fått følge med der. Men hvis dere vil følge med på kanalen min, så ta stor tommel opp. Abonner selvfølgelig på kanalen min, det kan du gjøre nede. Og hvis du vil få med alle videoene mine, og hvis du gjør det, da klapper jeg for deg, fordi da skjønner jeg ikke om folk gidder seg på kanalen min. Jeg er veldig takknemlig for det, men jeg setter alltid så pris på å komme tilbake med linjer og sånne ting. Men ja, da tror vi snakker vi i neste video. Jeg vet ikke når det er, men jeg håper det er snart. Så ha det.